For min del så har jeg veldig mye myrjord, og da trenger jeg presset som ikke for tung. Og da det kanskje den kombipressa som har best forhold i vekt og effektivitet. Da. Den har vel en egenvekt på rundt 4000 kilo. Og de andre kombipressene som hadde vært aktuelle for min del, som er større, har jo egenvekt på 5500-6000 kilo. Og det er på en måte verdt å spare av det halvannet tonnet. Da. Det som er forskjellen fra andre kombipresser er jo at den her pakker ballen i kammeret på en måte. Så er det kanskje 30-40 sekunder per ball da, at jeg må stå stille. Jeg gikk over til plastbinding var når du legger på vanlig nett og for eksempel 8 eller 10 eller 6 lag med plast, så legger du på veldig mange lag på den flate siden på ballen. Der er det kanskje 30-40 lag. Mens når du legger på filmbinding, så vil du jo få 3 lag først slik, og da har du jo fått på 3 lag med plast. For på siden blir det uansett mange nok. Det blir færre løpemeter plast på en ball, men likevel mange lag totalt der du skal ha plast. Da. Her får du styrt alle enkeltfunksjonene i pressa. Det kunne du ikke på den gamle Kvernland-bioen. Men er det bratt eller et eller annet ukurant, så kan du programmere alle funksjoner individuelt. Da bekrefter du når du vil slippe ut ballen, for eksempel, da, hvis det er veldig bratt og ballen kan trille. Nå er det tomt for plast, så da skal jeg bytte film på pakkeren. Vanligvis kjører jeg kun grønn plast på første slotten, bare for å ha en enkel markering på hva som er første slott og hva som er andre slott. Men på grunn av masse rundball i år, så er jeg allerede tom for grønn plast. Så nå må jeg over på kvitt. Men kan jeg vise hvordan jeg bytta film på den, hvis du vil se det. For det er nytt på den pressen her i forhold til før, at du legger ned hele filmholderen, så du ikke bør lyfte rullen så høyt. Så før så måtte du lyfte ballen over pakkeringen. Så nå er det bare å tre den innpå. Det er tvillinghjul her, så det er litt dårligere plass å jobbe her, men... Vi er ferdig her, så da skal vi videre på det siste skiftet som vi har nede. Nå er jeg ca. 4 meter brei nå, så jeg kommer ikke hjem. Så da tar jeg deg i tå. Det er ganske fort gjort å ta deg på tå. Jeg har så masse myrjord at hvis du får deg kjøreskade på en litt ny gjeng, da, så er den kjøreskaden helt til du har tek og pløyer neste gjeng. Jeg synes det er så trist å få noen kjørespor, og så regner det, og så står vatten i det sporet og turker sent opp senere. Den førre pressa jeg hadde var 600 hjul, da. Så det er ikke mer enn det her. Men nå er det 650, da. Og det er vel det største du får på den her. Så er det 500 tvilling i tillegg, da. Jo større bæreflater du har, jo bedre, mindre spor blir det jo. Også de dekket her har ganske fin flate helt ut da. De førre var mer som det her, og selv om de da er
500, så er det kanskje bare 400 her oppe. Og det her har en veldig sånn bærende profil egentlig, helt ut på 650. Så her har du jo full bredde hele veien da. Nei, nå er vi på min egen jord, så her har jeg mesteparten av arealet mitt. Og da har jeg hatt å presse det du ser her ute. Det er ganske fast i fisken. Så kvasse i kantene og har det på en måte tvers igjennom. Og det er jo fordelen med når vi kjører med rive, at da legger vi skåren så bred vi har lyst. Så vi legger den på ca. 1,40. For ballen er 1,20, og da får du litt ekstra som fyller. Og har du en vanlig smal skåre og ikke pendlet, så blir ballen kulere rundt den veien også. Så må du enten pendle på skåren for å fylle kammeret annakor sånn på en måte. Men hvis du legger skåren litt bredere, og den da han tonet ut låg her, så vil det som er utenfor her fylle opp det partiet her da. Så får du en kvass kant, og så en like fast hele veien. Jeg er veldig fornøyd med den pressa der. Kombinasjonen da med at vi slenger på tvilling og får god bæring. Lett presse nett på jordet, altså ruva ikke så masse bak traktoren. Opplever jeg omtrent aldri at det tettes i pickupen. Og vi kjører jo nesten bare på stor raka streng da. Så det er jo iblant så subber det jo i trekkroken og landbruksdraget. Og det er det beste med hele pressa kanskje, nei det er feil å si. Men det er i hvert fall det enkelte andre sier da, at deres presse hadde vært bra hadde de hatt pickupen til kund.